Å være på tur på vinteren, det betyr at det er masse spor der ute, slik at du kan utforske hva dyrene i skogen har gjort. Og det er jo en fantastisk måte å engasjere barna når de er med dere på tur. Så bli med meg, så skal vi se på noen spor her i nærmiljøet mitt. Ja, for vi er faktisk bare 150 meter fra husveggen min her nede. Her har den gått. Et dyr som det er lett å finne spor etter i Norge, det er selvfølgelig rødreven. Han trives godt i nærmiljøet rundt oss mennesker, og jakter her på mus og mye annet spennende. Så rødreven er altså lettest å finne. Og du trenger ikke gå mange meter for å finne heller. Her gikk jeg jo bare 2 meter fra der jeg begynte å filme, og her ser du altså sporet i lyngen bortover. Revesporet, det er ovalt i form. Har 4 tær i seg og viser mellomputen som man trår på. Klørene syns som regel også, og de stikker litt fram her. Dette selve fotsporet kan jo være veldig likt et hundespor, men måten reven går på avslører den. Rødrevsporet, det er lett å kjenne igjen med et jevnt og svagt sikksakktrav. Ja, det kan nærmest se ut som en linje med spor, men hvis du tegner en linje fra det ene sporet til det neste og videre, så vi må se etter hvert at det danner seg en svak sikksakklinje. Og det er typisk revemåten å gå på. Når han får opp tempoet litt opp i et trav, så vil denne linja bli mer og mer rett. Se her, ja. Her er det noe mer som å hoppe oppover. Hoppe bortover der. Opp sånn. Men kan dette her være? Å jo. Nå ser jeg det. Dette er ekorn. Ekornet, det er jo en gnager som lever oppi trærne, og som trives veldig godt i nærheten av oss mennesker. Spesielt hvis vi legger ut noen godsaker på fuglebrettet. Så ekornspor, det er som regel lett å finne i nærheten. Og ekornsporet, de kan man jo finne i snø, den krysser gjerne over veier og sånne ting. Ekornsporet, det kan minne litt om et harespor, med de store bakbeina, som plasseres forbi de mindre frembeina. Altså bakbeina først, og frembeina bak. Men det er altså slik at disse slynges forbi, så han setter altså frembeina først, og så kommer bakbeina etter. Man finner selvfølgelig noe annet enn fotspora til ekornet også, nemlig sporene etter når ekornet har spist. Så da skal vi se om vi kan finne noen kongler som han har gnaget på. Her burde det være muligheter. Går du til et granholt, så kan du være rimelig trygg på å finne spor etter at ekornet har spist. Og jeg er så trygg i min sak at nå filmer jeg dette her på direkten, hvor jeg skal se om jeg klarer å finne ekornspor. Skal vi se. Kan dere telle sekunder? Der! Og der! Hvor lang tid tok det? Ikke mange sekunder i hvert fall. Og dette her er kongler som ekornet har gnagd av skjella på for å få komme til disse frøa som ligger under skjellene på konglene. Og de er lett å kjenne igjen når ekornet har spist på dem, for de er sånn frynsete. Mus, de kan også gnage på kongler, og da vil ikke disse frynsene være her. De vil være helt rengnagd. Så frynsekongle, det er ekornspor. Et dyr som også er veldig glad i å leve i kulturlandskapet nær oss mennesker, det er rådyret. Og man skal vanligvis ikke gå så veldig langt i kulturlandskapet før man finner spor etter dem. Og her har du altså et eksemplar. Og rådyret har altså gått oppover her. Det er mye andre spor her også, så det er litt vanskelig å se. Men her har den gått. Vi kan se klauvene i sporet. Når det er dypt nok snø, så ser du både framklauvene, det er de store her, og biklauvene, som er de bak her. Da har jeg vært ute på tur i bare 20 minutter. Jeg har funnet spor etter både rev, ekorn og rådyr. Så det å finne spor etter dyrene i nærmiljøet, det er lett, og det er spennende. Så ta med dere ut ungene i skauen, og leit etter spor. Lykke til da, folkens!